Rocksnitze plucking troll. EU approves controversial copyright directive, including internet link tax and upload filter. Och det här du ska, fullt ut. Ja, god morgon. Jag begynte jobba på containerhamnen. Jag kan höra det där kraftiga dunkarna. Det är heldigvis inte något det gör ofta då. Så ska vi ska inte säga att vi är mycket plagta av containerhamnen. Nej, egentligen så kunde jag gå tänkt mig att de begynte bruka den ännu mer. Det är ju alltså är på bane är ju bedre enn det jeg ser på vei når det gjelder for miljøet. Jeg vet nok er enda ikke banen her elektrifisert, men et gisselt lukk for å trukke med seg ganske mange enheter gods da. Og elektrifisering er på gang. Det er voksomme støy. Men som sagt, det er så sjeldent at det tåler det. Nei, de pleier å være veldig hensynsfulle. Ja, det er litt sol her i dag. Og det er da vist litt av i Stavanger også, ser det så ut som. God morgen, her er bare fra strømmen i dag også. Ja, det blir litt kaldere i dag. Vi kommer til å gå ned mot 22 grader, 21 grader i dag. Og faktisk er natttemperaturen også sunket til 12 grader. Ellers så vil det bli skyet i dag. Sol er der nå. Det er ikke noen skyer. Ja, det er litt grann. Men det blir skyet over etter hvert utover dagen. Det blåser opp mot 11-12 meter i sekund. Og jeg tviler på det gjør, men vi får noe å se. Og ja, får vi se sola i kveld, så vil han gå og legge seg 2-21 i kveld. Ok, ha en riktig god dag alle sammen. Ja, det hørtes ikke helt på trynet ut det der. Kjekt at det er noen dager med litt varme og litt oppholdsvær i Norge. Her har det jo vært mye snakk om hetebølger uten at... Ja, det har jo vært varmt da, så jeg skal ikke si noe annet, men sånn hetebølgetemperatur har vi vel egentlig bare hatt en dag av. Nå blir det snakket om at det skal komme mer av det til helgen, men det har... til nå blitt utsatt en dag per dag, så man får håpe at de fortsetter med den samme utsettelsen. I dag er det en veldig grei temperatur, og tenkte vi skulle ta en tur til Medellin og spise denne berømte kyllingen. Det er vel ikke noe å filme en gang til. Nei, det er mye av det problemet at uansett hva vi gjør, så har vi jo gjort det før. Uansett hvor vi går, så har vi gått der før, så det er jo litt vanskelig å klare å lage nye, spennende ting om det. Så derfor så var jeg så glad når jeg så at det var to innslag fra to av, ja skal vi si, medarbeidere. Jeg vet ikke helt om rangkisten har lyst til å bli rent som det. Bidragsytere i det minste. Et ifra Knut og et ifra Ragnar Kisten. Ragnar Kisten har tenkt å vise oss et rekkverk som de forlangte 6000 kroner for, men som han slapp unna med
1500 kroner, tror jeg det var, etter å ha klagt. Kanskje det var 1600. Spiller for så vidt ikke noen rolle, for det at vi får ikke vist det i dag uansett, for YouTube er ikke snille. Ingen av de to innslagene, hverken det fra Knut eller det fra Ragnar Kisten, er tilgjengelig til nedlasting i fullt format, det vil si 720. Jeg kan ikke laste ned helt nye innslag i 360. Ok, hvis det drøyer og drøyer og drøyer, så får vi heller gjøre det da, men jeg venter i hvert fall til i morgen, ser om ikke både Knut og Ragnar Kisten kan vises i full oppløsning da. Så har dere noe å glede dere til i alle fall. Sitter her og bruker telefonen min til noe her som gjør at jeg egentlig ikke har kapasitet til å gå ut og filme været, men skal få tid til det også før vi drar til Medin i alle fall. Men så er det noen kommentarer, og det er jo alltid kjekt med kommentarer. Så en kommentar her på den enheten. Den klarer ikke jeg lese når jeg bruker den til å spille inn på. Så det er veldig, veldig greit hvis at de kommentarene blir holdt til YouTube, til kommentarfeltet der, for da er det veldig lett å finne. Ja, det er jo da Ragnar Kisten som skriver at han sender et lite klipp fra hans nye bod, og det er jo akkurat det klippet som jeg sier at foreløpig bare er tilgjengelig til nedlasting i 360. Vi satser på å få det med i morgen. Det skal bli kjekt å se. Jeg har nå sett det, det er ikke det. Men en ting å se det, noe helt annet er å få lastet det ned i 720. Det er mye tull med YouTube, altså. Det tar jo så lange tid. For du kan altså se videoen også, de som jeg laster opp, for de også kan ses. Jeg kan jo se en sånn preview-mode i lav oppløsning, men det er ikke noe kjekt. Det blir ikke noe hyggelige blogg, så Knut skriver. Han skriver det om gårsdagens blogg. Ja til sukkeravgift på alt drikkevann. Jeg vet ikke om det er noe du er enig i. Tenk deg kunne gitt veldig mye penger til staten, og det er jo like logisk som å ha sukkeravgift på sukkerfri brus. Det er ikke noen sånn grunn til at det ikke skal være samme avgiften på vann som på sukkerfri brus. Det kan jeg ikke se noen grunn til. Nei, hyggelig blogg, sier Knut. Ikke minst den delen som var så dårlig at den ikke ble publisert. Ok, sier du det. Kanskje vi skal ta en video til seg så dårlig at den ikke bør publiseres. Jeg har en fra i går. Han starter ikke så verst, men etter hvert så tar han av i en, skal vi si, uinspirerte retning. Så jeg kan vel, hvis du ser, han anbefaler å skru av etter 5 minutter. Han kommer litt senere i dag, hele videoen, altså, han gjør det. Selv om jeg ikke akkurat skal påstå at jeg er kjempefornøyd med han. Men nå skal jeg se om jeg kan få tatt et par små værbilder før vi setter i gang den videoen. Ja, jeg må ha med været her, så jeg skal ut og gå i hvert fall 500 meter. Ja, været, ja. I dag er det vist helt blikkstille, sånn som det pleier vær. I går blåste det nok så mye, men i dag har det roet seg. Så man må si at det ser ut som det er gode forhold her i dag. Se her, bladene beveger seg ikke på trærne. Parkvesenet genererer kunstig regn for å holde plenene finest mulig. Men disse parkene her, de er beregnet å brukes. Så om det blir slitasjeskader, så får heller det være. Her er det lov å bruke parkene. Det er anbefalt å trå i graset. Thank you.
Makstemperaturen i dag blir 35. I morgen skal den falle til 34. Overmorgen skal det bli 36. Og så kommer det noen skremmende tall etter det. Det får vi håpe at ikke slår til. Men det er i hvert fall blå himmel. Behagelig temperatur. Veldig bra i Mérida akkurat nå i det minste. Ja, sånn så værer jo de. Mérida akkurat nå. Ja, nå skal vi av gårde til Medellin. Vi skal spise kylling. Jeg vet ikke akkurat om det er noen ting som helst mer i Medellin å filme. Jeg tror ikke det, bortsett fra kanskje nærmere dekning av det romerske teateret, men da må vi jo vite at det er åpent til å kunne komme inn. Og det var det jo ikke sist vi var der. Jeg vet ikke om det er åpningstider og sånt, jeg har ikke satt meg inn i det. De har jo veldig lite åpningstider når det gjelder Castillo og Medellin også, så det er nesten alltid stengt. Vi har vært inne en gang. Det har jeg jo vist her på kaffebloggen hvordan det så ut på innsiden. Ikke sånn superspennende. Det mest spennende med Castillo og Medellin, det er når du står oppe på toppen og har utsikten overalt. Klart du får enda bedre utsikt fra toppen av borgmuren, altså. Men det er ikke så viktig. Og om det er åpent i dag, jeg vet ikke om vi kommer til å sjekke det en gang. Men på et eller annet tidspunkt så hadde det jo vært kjekt å komme seg opp der også, og fått tatt en video med høyere oppløsning enn den jeg viste i kaffebloggen. Ja, det var vel ikke noe mer da. Jeg har ikke sett noe mer i kommentarer. Da skal vi bare gå rett på en videoblogg som jeg lagt i går. Og som, ja, det skal vi si det sånn, at hvis du ser på frem til der som en år, dette her såkalte handlesenteret La Corsiera, så er det greit, men etter det så blir det ganske kjedelige saker. Det er helt advart. Så får dere ha en riktig god dag alle sammen. Nå skal vi til Medellin og kose oss. Klokken er... unnskyld. Ja, hola amigos. Riktig god mandag og velkommen til en ny videoblogg. Jeg vet ikke om at dere ser det, men himmelen den er full i sand, så drusser ned på oss. Det er derfor han ikke er blå. Det er derfor han er så gråkvite. Jeg tenkte rett og slett at vi kunne prøve å gjøre noe sånn kulturelt i dagens videoblogg. Det er ikke det at vi ikke har forsøkt å gjøre det før, men vi skal gå litt motstrøms oppover løpet til denne akvedukten Los Milagros. Så jeg har fortalt så ble jo faktisk denne akvedukten brukt som steinbrudd av disse inntrengerne som kom ja, skal ikke si mer. Så det mangler mye stein. Men ja, nå er det så gjengrodd da, men langt oppi der er det et par søyler til igjen av akvedukten. Her er en av de søylene som har overlevd. Tenk at barbarene brukte akvedukten som steinbrudd og ødela sin egen infrastruktur på den måten. Helt utrolig. Ja, her er to til overlevende
søyle rester etter akvedukten. Steinbruddet. Egentlig så er det varmere enn hva vi tror. Så øltysten den øker. Nedi der var det med stranda i går. Nede på Pradam. Nå er det på vei. Det er jo voldsomt så det blåser. Aldri opplevd sånn. Nei, nå er vi på vei ned til Pradam igjen. Men jeg håper jo at vi kommer oss videre etterpå da. Ja, vi falt for fristelsen. Men jeg tror vi skal komme oss videre etter en raske skål. Sånn litt fritt etter en reklame for Tuborg før i tiden. Hvor når smaker en iskald pils best? Når det er så varmt som i dag. Så, men vi klarer å komme oss videre. Vi skal opp på baksiden av dette her triste råbygget. Som vi jo har vist noen ganger. Det er ikke akkurat noe sånn veldig hyggelig syn. Tydelig tegn på finanskrise og elendighet. Det er ikke så lenge siden vi lagde en relativt bra sånn, skal vi kalle det for trespassing-video fra dette stedet. Og vi synes jo litt synd på de som bor her da, som har det som nærmest utsikt. Kanskje være så veldig, veldig kjekt det. Jeg går ut ifra dette med å rives. Så det har sin negative verdi. Rett og slett å redusere tomteverdien. Tidligere hadde folk her stendere i vinduet, for de ble lovt at det skulle være park. Den kampanjen har de gitt opp. Det så en tid veldig grusomt ut her nå, men det har i hvert fall blitt ryddet opp. Og nå skal vi se på det som ligger midt i bildet her, nemlig starten på akvedukten. Hvis dere ser midt i bildet nå, så ser dere en av de to søylene som vi filmet før vi tok den ølpausen. Og her er altså dette her monumentet ved finanskrisen. Her var det en helt forferdelig før i tiden. For noen få år siden, men de har i hvert fall ryddet opp. Og de som bor der, de har tatt vekk skiltene de hadde i vinduet for å protestere for dere miljø. Men nå er vi fremme med et interessant sted. Så mye park skal vi ikke akkurat si at de har gjort ut av det da. Men den gamle romerske veggen har i hvert fall blitt renset ifra graffiti. Og som informasjonsskiltet her forteller oss, så er dette altså her, det her akvedukten kom ut ifra den underjordiske tunnelen. Og her var det også en avtapning, sånn at gjeterne kunne få vatten til dyrene sine her. Og så, skal vi si, så føyg ut i akvedukten som vi vel ikke kan se noen bilder av. Nei, det er for gjengrodd. Men dere skjønner pointet. Glad for at vi har så fine informasjonsskilter. Var det noen i administrasjonen i Merida som tok pointet? Men veldig bra at dere har fått vekk all graffiti igjen i alle fall.
Det er i hvert fall bra. Hvis dere ser masten der, så har de satt opp lyskaster og kamera. Så nå kamera overvåker de området for at ikke mer hærverk skal skje her. Jeg var kanskje litt uheldig med å velge kvelden til å filme dette stedet på, men sånn er det. Tenk at vi skal kombinere det med jakten på litt mat. Kanskje lykkes alltid. Ja, egentlig er det vel mange dager siden sist jeg likte å lage en god videoblogg, men dere får ha meg unnskyldt. Jeg gir meg ikke så lett. Ukrytt går for går ikke så lett. Det var jo overbygd her da. Så her mangler toppen. Nei, den var ikke åpen akvadukten. De ville ikke ha fugler dritt og sånt nede i. Men her er det punktet hvor det hele forsvant ned under jorden. Sånn, litt lengre oppi der så kan dere jo se. Her dere ser løpet med støpt tak over, sånn som den opprinnelig var. Det vil si han lå jo under jorden der, de har gravd den fram. For at vi skal få lov å se. Voldsomt så det blåser i dag. Det jeg nå lurer på, det er hva vi skal gjøre nest. Om vi skal gå og spise på aludei, eller om vi skal gå og frotse på buffeten. Frotse på buffeten høres jo fælt ut. Nei, da skal vi ikke spise mer enn hva vi har godt av. Men mat må vi jo ha. Jeg hører hva de skal spise, disse Tour de France-syklisterne. Det er jo utrolig. Tenk å kunne spise så mange kalorier i løpet av et døgn. Det høres jo helt fantastisk ut. Nei, nå får vi ta en beslutning. Hva vi skal gjøre. I hvert fall her akvedukten holdt på å si endte sine dager. Jeg kan ikke si det sånn. Nei, det var her han gikk over til å bli akvedukt. Så med disse bildene her så skal vi slutte av. Nei, vi må fortelle hva vi fant på. Vi må nesten det. Så jeg kan ta et bilde av dette her, men det forferdelige råbygget som på en måte terroriserer hele bydelen. Det er bare ukult. Det er bare ukult. Ikke sant? Se! Så ukult. Nei, de må få revet det og bygd en park her rundt disse gamle akvedukt-ruinene. Ja, for de som har lyst til å prøve å lage et mentalt kart over Merida, så kommer vi, skal vi si, fra enden av gata der, da. Og nå skal vi opp over haugen, forbi dette her rare bygget her. Vi har bestemt oss for at det ikke blir aludei i dag. Det blir enkel mat på wok-buffeten som ligger rett bakom treet her. Ja, der er det rare huset. Meg og Sigurd har vært inne i det. Vi har trespasset. Det ser helt sinnssykt på innsiden. Sinnssykt ut på innsiden.
Må jeg prøve å snakke litt riktig her da. Ja, det er fremdeles sånn hvite sand i luften. Om det gir en fin solnedgang, det får ikke vi se. På dette vi skal inn her på... Hva si? Store kjøpesenteret. Vi skal inn på Wok-buffeten. Vi kommer opp til sentro. Kommersiale kosjere, husk på å si. Vi begynner nesten å le. For det er jo nesten en vits. Du vet, det er vel egentlig enten 15 eller 16 år gammelt. Så bare å skylde på finanskrise, det kan vi ikke gjøre. For det var ferdigstilt lenge før det. Dette her er altså toppetasjen. Hva den var beregnet brukt til, er jo ikke godt å si. Og så er det jo da, så langt ned dere kan se, to etasjer. Den ene etasjen er jo delvis brukt av Casa Pekin, og deler selvfølgelig av Mercadona. Men hva resten blir brukt til, det er jo en gåte. Se her, masse ledige lokaler. Så, nei, dette er jo en gedigen finanskatastrofe-krise, eller finanskrise-katastrofe. Dere ser telefonnummeret hvis dere har lyst til å kjøpe eller leie noe. Og så vil jeg bare si, se på disse portene her. Se på de svære portene, som aldri blir lukket. Her er det noen som har klart å svindle til seg mye penger. Se her, begge sider. Svære porter. Massivt jern. Og nedi der også. De blir aldri lukket. Jeg er sikker på at de koster 50 000 kroner stykke. Minst. Men her er altså det de kaller for Centro Comercial La Corsiera. Og vi skal nå inn på restaurantet Chino Pequinto Wok Buffet. Og se hva de har å tilby oss der. Det er ikke første gangen vi er her, for å si det sånn. Ja, vi er faktisk de første gjestene som kommer her til. Så det gjør det jo mulig for oss å vise litt av hvordan det funker her. Der er jo en rad her med, skal vi si, ferdig mat. Dette kan du bare ta og legge på tallerkenen og spise. Pekingene og grønnsaksbomber og den slags... Ja, nærmest må jeg si er vel, jeg vet ikke hva du skal kalle det. Det mangler speileggene, men de kommer vel på klart. Denne kyllingen her pleier jo å være sinnssykt god. Så nei, det er mye godt å velge. Aros Kovac er noe de er veldig stolte av. Så er det en sånn en... avdeling for, holdt på å si, ymse ting. Og så, dette er jo meningen at du enten skal levere inn til wokking eller steking. Og her har de laks i dag, så det skal jeg prøve. Reken er ikke noe... Kanskje det sånne... skjellene der kan være noe å prøve. Ja, så har de jo med luse og sånne vanlige skjell og sånt. Alt dette her må du da levere inn til enten
kokking eller steiking, alt dette som. Og så... Det gjør du der. Det er avdeling for kokking og steiking. Så har de en dessertavdeling. Og så har de også en avdeling for sushi. Men den finner jeg ikke. Hvor er sushi-avdelingen disse? Jeg må si, jeg ser ikke sushi-avdelingen disse. Men for å komme tilbake til det. Ja, de har vist bare forandret litt på systemet, men her er altså sushi. Kan prøve en av den, og en av den kanskje. Det var dårlig filmet, men ok. Så må man jo ha en sånn... Det var en dårlig plass de hadde sushien på. Prøve en av de sånne laksebedene. De pleier jo ofte å være veldig bra. Min smak er av de enkle. Dersom vi kan få litt kålmannskjort. Ja, nydelig. Eller... sushi. Til og med en stekt potet. Det er utrolig bra her. Men egg. Helt vanlig egg. Hvis du bare legger litt ost på helt vanlig egg. Sånn som det. Så. Jeg må jo si at jeg synes jo at det sushi er jo veldig bra det da. Men det er ofte sånn som Rema sier i reklamefilmene. Det enkle er ofte det beste. Og sånn som han kokken der klarer å steike poteter, altså. Det er helt utrolig. Dette er en såkalt grønnsaksbombe, det er en liten vårrull. Veldig bra. Det ser jeg komplisert. Dette er pekingen. Her må du plukke av tingene du ikke har lyst til å spise. De som har fått høre. Men det er alt i alt veldig bra. Og så har du sushi da. Som normalt koster en liten formue per stykke. Det er ikke noe galt med det her. Jeg skal ikke si at det er noe sånn gourmet-restaurant, altså. I Pedersgade er det jo en sushi-restaurant som har sånne Michelin-stjerner. Det tror ikke denne får. Men her kan du spise mye forskjellig til en relativt billig penge. Og synd er mestedelen av det. Det er ikke lurt å snakke med magen i munnen. Filmer mens du holder på. Så dere får heller se bildene. Dere skal få starte å se de eggene jeg har tenkt å spise nå. Jeg så ikke de gode ut. Egg med ost. Trenger bare litt helsebringende salt på. Vet vi som har problemer med blodtrykket, vi trenger det. Litt helsebringende salt. Jeg sier helsebringende salt, og jeg må jo si at det er langt på vei spøker. Men jeg må si at jeg opplever det samme i dag. Så i går, når jeg spiste noe som var relativt veldig salt, hele øresusen forsvant. Altså nå har jeg ikke øresus etter å spise denne salte miksen mellom ost og... Det tror jeg at jeg vil forske på mer.
se om det å spise salt mat hjelper mot øresusen min. Du kan jo tro det utrolig irriterende av den øresusen. Og nå har jeg ikke den. Men å se at det er på grunn av salt mat. Skal vi se at det statistiske grunnlaget for forskningen er relativt spinkelt. Det var i går, og det var i dag. Så det må mer forskning til. Så vel egentlig tiden kom for å ha litt sånn spesialmat, det du egentlig kommer her for. Det laksestykket der så jo veldig bra ut. Og så et par sånne knivskjell. Er det to der? Ja, det er det sted. Så vet jeg ikke helt hva dette er. Eneste mulige måten å finne det på er vel egentlig å smake på det. Dette vet jeg veldig godt hva jeg er. Den med luse. Den er grei nok. Endre pleier å ha lyst til å ha med luse, men en dag så sa han at han ikke hadde lyst til det. Så da tar vi ikke det. Det var en par skjell. Så. Nå har vi noen skjell. Så er det masse kjøtt her. Sånn en god del grønnsager. Det meste passer ikke så godt. Men jeg tror hvis vi tar et par stykker med broccoli, sånn, så blir det grønt og fint. Ja, det var mye. Og så et par stenger med asparges. Det skal jo være så godt for helsen. Sånn. Og så et stykke med løk. Da må vi vel ha noe som kan være godt å gå og levere inn her til steiking. Tenker jeg. Ja, det var noe rett og slett et forferdelig stykke kameraarbeid det siste der. Men jeg har i hvert fall funnet en sånn venterett mens vi venter på at det jeg leverte inn til booking skal bli booket. Grønnsaksbomber er jo min favoritt. Her er det hålet du hiver vannrestene dine i. Og over det så står det sånn et varselskilt. Hvis du hiver reker av de store rekene, så får du 2 euro i bot. Og hvis du hiver en hel middagsporsjon, så får du 5 euro i bot. Jeg vet ikke hvor rettskraftig det kan være. Det var vel veldig rart klippt. Det bare stoppte. Men nå er maten vår øyeblikk ferdig her. Og de har veldig god mat. Og en veldig bra kokk som står nede i der. Han har servert oss mange ganger før. Så der ser vi fremme til. Så her er det lastet opp på tallerkenen. Ja, det ser jo ganske vakkert ut dette her. Det er laksen som ligger på toppen. Skjule litt av blåskjellene og alt det som ligger under. Burde gjerne ha bestilt dette på 2 tallerkener, men jeg er ofte litt lavt. Kokken har ofte kritisert meg for det. Ta det heller på 2 tallerkener, så gjør han det. Men nå ble det sånn denne gangen. Ikke hadde jeg på noe tidspunkt forestilt meg at dette skulle ende opp med å bli noen sånn kunne minne om en matlogg, altså, men denne laksen her, den
Jeg garanterer at den kommer fra Norge. Jeg skal spørre kokken om han ikke er norsk. Garanterer at dette er norsk kvalitet. Mm. Nå som jeg får spist litt av laksen, så går det an å se bedre hva det andre som ligger på tallerkenen er. To kamskjell, asparges, broccoli, løk, merluza og en fisk jeg ikke aner hva det er. Så det blir spennende å prøve. Hva er dette? Det der med å spise skjell, det er faktisk litt stress, men jeg skal se om jeg kan få gjort det nå. Mens dere kan se på. Jeg tenkte å starte med et av de som ikke var så mye stress, sånn et kamskjell. Det var jo endt opp med en herve helt ut i enden her. Det. Skal vi se at det er vel mye mer interessant enn godt. Men det er jo sånn vanlig skjell. Mange spanjoler her kommer og spiser sinnssyke mengder av dette her. Jeg vet ikke om de spiser så mye de vil av det. Og disse vanlige skjellene, de er jo... I og for seg var ikke noe galt med det, men altså... Jeg kunne ikke tenkt meg dette som middag. Jeg synes det er bra å ha sånn... Attort næring. Men veldig mange spanjoler er helt sånn i hundre når de ser dette. Det er en sånn litt overstekte bete med broccoli, men det går vel bra. Asparges skal jo være noe av det mer sunne du kan spise. Og så vil jeg nyte kamskjell nummer to, men se, det er helt tomt, det er ikke noe i det. Så jeg fikk ikke det. Ja, ja. Sånn er det. Men det er jo en fisk her jeg ikke har smakt før. Og det er denne. Ser nesten ut som det kunne være torsk, men jeg vet ikke. Det står ingenting på skiltet. Hadde det vært torsk, så hadde de vel gjerne skrøtt av det på skiltet. Ja, jeg er enda ikke... smak på det, så jeg vet ikke noe ennå. Men se, han har holdt kanskje en strid i det bare. Jeg vil gjerne hatt en bete av det på tallerkenen eller på gaffelen min. Hva kan smake det? Vet du hva, jeg er redd for at det er bacalao, men han er ikke noe... Men det er ikke noe godt tilbredt, det. Men... Bacalao er det utvilsomt. Men de kunne definitivt lagt mer, mer arbeid i... tilbredningen enn det de har gjort. Ja. Så er det ikke så mye gjennom her. Løk og asparges og skjell og merluza. Merluza er jo noen sånn billig fisk, men den smaker egentlig ganske godt. Ja, det er ikke noen sånn trengsel her enda. Så vi skal vel få en rolig avslutning på måltidet. Endre er borte og finne dessert. Det er vel det er på tide med nå. Dere får ha en riktig, riktig god dag, alle sammen. Enkel dessert. En litt spesielle ting her med Kina Peking
tro. Wok buffé. Dere ser de har veldig mange sånne kinesiske lysekroner i taket. Men aldri eneste gang har det vært lys i en eneste av de. Jeg lurer litt på hvorfor. Skal vi kanskje bare være særlige og si det? Det er kanskje et av de styggeste restaurantlokalene jeg noensinne har sett. Altså, her er det ikke noe miljø, men det er mat. Mat uten miljø, om vi kan si det sånn. Ja, jeg må si, et virkelig sjeldent, ulekkert og stygt restaurantlokale. Men gode mat og kjekke folk og sånt, men ikke noe fint. Ikke i det hele tatt. Spesielt den ene kokken deres er jo veldig, veldig, veldig hyggelig og flinke til å bukke maten for oss og sånt. Men han har vel lite med utseende å gjøre. For noe designpris, det vinner de ikke. Det er for øvrig den samme familien som driver Casa Pekin. Rett med siden av her i det såkalte Korsjera handlesenteret. Såkalte. Man kan jo si det sånn at maten er bedre enn utseende. Dere får ha en riktig, riktig god dag. Her kommer det en passodoble som handler om Extremadura. Prøv å få med teksten på den. Extremadura, dime qué tiene, que al conocerte me enamoré de ti. Serán tus campos, será tu cielo, serán tus pueblos bonitos que yo vi. O es el cariño que hay en tu gente y que con ellos yo compartí. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Quiero tu río, tus encinares y las praderas que hay en tu valle. Flor del cerezo son tus mujeres, de Guadalupe son mis quereres. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Extremadura, si en algún sitio alguien te nombra hablándome de ti, igual que un beso que me perfuma y me acaricia, siento dentro de mí, y en este instante solo deseo al recordarte volver a ti. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa.
pradera que hay en tu valle, flor del cerezo, son tus mujeres, de Guadalupe son mis quereres. Te quiero, Extremadura, y te canto así, te llevo. If you don't have any art, you're pretty much lost.